Running speed, 1-1. 3-5. Emil, det er fint dette. Kondisen er i orden. Ja, ser sånn ut. Nei, det er litt jobb med. Hva mål hadde du før dette? Altså, nå kjenner du ikke til hesten, men i forhold til plassering. Nei, det var topp 3. Topp 3 var mål. Ja, Nicky, da har du sprunget litt. Hvordan følte du det gikk? Nei, det gikk faktisk ikke så dårlig. Bør han forventa. Fikk 12-1. Jeg skal opp på 14-15, tror jeg. 14 i hvert fall. Jeg legger meg flat. Jeg skal klare bedre enn det, altså. Du, Ali Killing, de fleste, du er jo kjent for å ha en bra fysikk og kondisjon. Det er jo det som er dine forser som fotballspiller. Da er det jo litt skuffende at du ikke gjør det bedre enn du gjør det her. Det er smart, vet du. Det er bedre å gjøre det dårlig nå, så herjer du neste gang. Nå er vi ferdig til stykker. På mandag leder skjerene til stykker. Da begynner vi å jobbe med det defensive. Skal vi dette litt i bakover. På en prat med deg i helga, hvordan vi legger opp frem igjen nå. Det er nok foreløpig fremdeles at vi skal trene. Først og fremst kondisjon gjennom fotballrelaterte øvelser, eller springe i slutten av treningene. Hva er det gale, du? Det er ikke elendig. Du sa de løp som et spansk småguttelag. Ja, må gjøre noe å strekke seg etter. Men det er første uke, det er ikke gale. Men et par her så har mye å gå på, om vi tar grep på det. Ikke uventet at Emil Anders i januar ligger først? Nei, heldigvis ikke. Det er jo to gutter som er gjennomtrent. Så det var nesten forventet. Ole Jonas imponerte. 13.